Israel. Den øye blindløgje Israel. Og ta vekser bare, den blindløgjen. Altså, da jeg var nøy frelstur her, altså, det var alltid tala Israel av og til, ut fra de profetiske årene og Guds åre. Og folk var vitande om det. Og som høylt stola i alt misjonsfolk i Israel. Men man tåsar vi yngre folk i det at de vita, de vita for lite. De syft av fautun av omkring det av hørst. Personer og atna personer veit det. Jeg så ikke det, jeg hører det. Sars du? Det at Guds ord sier at det kallar okkon og Galaterbrevnen for Guds Israel, så det i andlig tydninge. Men det brøyder ikke til at Gud har givet jødenen Kanans land ever, gjort evig hans sottmal. Han gav Abraham, Isak og Jakob til landet ever, til øya til landet. Og Gud sier så Jeremia 31 folk og tjauene av Israel, at så langt som Solomon standa, skal Israel så finnes framfor honom. Så Israel verer ångan tog utrota. Det til. Og det nekka som Satan alltid brukar, det vi har hørt det og kjenner det, hans største lign at til dømes seg sjálvan jeg sier at han ikke til. Satan ikke til. Og på samme måte, Israel ikke til. Israel og det bare en sekulær tjau, sier de. Og så det slett ikke samme landet som i bibelske tog. Altså, jeg har ikke lyst profetien i Gamla testamentet. Her fullt av profetien som klart ikke utleggene i Babylon. Og så slett ikke Egyptaland, men en utleggt her god for å spea sitt folk til ytst og endar av hjørene. Og så savna de ur norran, Sore, Estre og Vestre, alle fra, til sitt land Israel, og til det som hendte i okkara tog. Og i 14. mai 48, ja. Og tog Israel, endurstavnan Israels størsta togjartegnet. Det lyser til at nu godfærende sving, godfærende savna atter Israel. Og til tegnet til at nøye togjen ferdig at enda. Togjert. Da Jesus kom, så kom han til jødene. Han kom til sitt egna folk først og fremst. Og han sendte sine egna prætika, og da skulle først og fremst prætika til alle bygdene av Israel. Og fromkyrkjan var i Jerusalem. Men så kom Paulus som gjørdes høydningatroboere, og han følte først at han skulle prætika med til jødene. Men så i gjerningen av apostlene, Atjan tøyder herdu sin gjørstu, ta Ristian klei sin edla, Risti dosti under føden sin og sier, «Hean fra fer edel høytningarna». Og så siterer han lyfter i Guds åre i Gamla testamentet i Salmonen til at God lovar at hans rujje skulle komme ut til høytningarna. Paulus visste det. Så det var akkurat som at jødene herdust her, og det akkurat som at tar jøder som fører til å møte, høyde til å møte, fromkirken var her, og nå hadde alle hørst, nå var det for å voie ut etter. Og det akkurat det som Jesus sier i gjerningen av apostlene 8:8, de skulle få kraft etter at halvdige andene kom av til kun, og de skulle være munne vittner, eller vittner som og Jerusalem, Samaria, og så ut etter, til ytst og enda man skal gjøre, ja. Men fra Jerusalem, det nullpunktet til her det byrjar. Og nu gledebådskapen kommet ut til noen høytningar tjauer.
Men Guds ord sier til at da høytningene fytlige kommer inn, så skal alt Israel være frelst. Alt Israel skal være frelst. Kjenner du ikke det? Rom 11. Rom 11 fra 25. Så at jeg vil ikke prøver at tid skulle være avvitende om dette løndermål, at ikke tid skulle være viser ut til egna innbildene. Bittla det kunne inn, være sjals innbilsker. Bittla det kunne inn at tid noe ut til sjalvån. Blindløyge lodvust hendur for Israel. Det kommer lodvust blindløyge. De som ikke tro og tok imot evangeliet og kom til Jesus, de blinda oss, da. Blindløyge lodvust hendur for Israel inntil, året inntil. Merker til at det er ikke om over så. Israel er blinda, lodvust, men til inntil. Høytningene fytle kommet inn hver, og i Guds rydde. Høytningene fytle, da fotla tale av høytningene som får ta imot det. Inntil det tale kom inn, så er det blindløyge i jøtene, og det er det ennå det. Men det vil si at ta i høytningene fytle kommet inn, og ta i kyrkjan bortrykt, til brittløvskvalt målt til landsins, og trangtartøyen ganger i seg av hjørne, som Israel skal i jøknen, trangtar der Jakobs, som Jeremia 30 vers 1 tåsar om. Ta skal til sust alt Israel være frelst. Det stender i vers 26, og så skal alt Israel være frelst. Så at kyrkjan ikke Israel. Vi har ikke erstattet, vi har ikke kommet stegen for det, Israel. 4 Korinth 22 sier, valgte ongun møgnboa, hverske jødun, edla høytningun, edla kyrkjugods. Det vil si at det finnes trudje flokkar, jødar, høytningar og kyrkjagods. Kyrkjagods, etter at hun er mynda og fødd, hun er ikke kommet stegen for Israel. Selv om vi vil kalla Guds Israel. Så er det i andelig tøytning, tog som du kjenner at Romerbrevet er det 2-8, vers 28, tåsar om hver og en verelig jøde, ja? Det er 2. Rom 2-28, til han er ikke jøde som er en utvorteslige, og heldur er det omskjering som er utvortes i kjøtten, men han er jøde som er en innvorteslige, og omskjering er han av hjertanon og i andanon, og ikke i bakstavnon. Hvers raus er ikke av månen, men av gode. Det vil si at vi som er omskåren, vi som Rom 11 år som tar om, vi er planta inn i vintreie. Vi er jøder og i andlig forstand, til at det er hjertet det handler om til 20. sørst. Men Gud hever ikke bleka av og vreka Israel, selv om blindløyge kom nivdør. Han har sett det til søyes, og så kommer høytningene tog, og til høytningene fytle kom inn, så skal alt Israel være frelst. At det slipper ønsken utenom. Guds ord lærer at det er. Hvis vi fer atter til Rom 11, så begynner han såleis kapitlen. Les Rom 11 og få skil og på disse tingene. Romerbrevet 11 er den sentrale kapitlen at lære oss om forholdet mellom kyrkjene og Israel nå i kyrkjetøyene. Hvordan var vi i Israel? Hva er det Guds planer vi i Israel? Sars du, det er ikke bare profetien i Gamla testamentet som setter seg tingene med plass, men Nye testamentet ganger hånd i hånd ved det samme. Tog at det stendur alt Israel skal være frelst. Ja, så vil det her. Rom 11 fra 8. Jeg sier ta, hever Gud kasta bort sitt folk, Gud søyte 4, til at jeg er i øyne i øyn, til at jeg øyne er i øyn israelitte,
Her sier han Israelitte. Av Abrahams sai. Det vil si etter kjøten, og tar det så det av hans avkommet, ja? Av Benjamins att. Så god du ikke kasta bort Israel. Så sier han vers 2, God hever ikke kastet bort sitt folk som han fyrir fram kjente. Han hever ikke kastet der bortur, vreka der. Han hever ikke. Det stender her uttrykkelig. Men det er blindløyge kom liv der, og han arbeider nå ved høytningen, men han går med seg Israel. Og han hever en plan ved Israel. Tog kunne vi ikke hete Israel og si at tar ikke til, og at land i Israel her, ja, det er godt nok et sekulært land, men hvert land å gjøre er ikke sekulært. Iran hever en prestastøyre. Skulle Israel være så løs? Og må jødafalt ikke være frelst for overhøver av god arbeid av noen? Når han har givet dem land i atter til oppfylt profeti. Han har først inn i landet til oppfylt profeti. Og så kommer trangten, og ta i Jesus så kommer atter, ta han kommer støya ned av hjørnet. Ta det så sutt han sa naglamerker. Ta skulle jeg spyrja hva det for svar i hånden til noen. Zakaria 13:6. Og ta skal han sia, de som var sartur vi og huset vinna møyna. Det vil sia, tykkara forfedrar krossfeste med for 2000 år siden, men nå kallir tykkara møyna viner. Og Zakaria 12:20 sier til at allar attene skulle ta gråta iver han, som iver løyvelat hins øynasta sonar, ønkasonarins. Og her møter han dem så, og han fyrirgjever dem. Og hver profetisk firmynd i Gamla testamentet om dette her, at en person ble svidgen, men God så brukte han til å frelsa tjauna, og han elskar dem og fyrirgav dem. Det er Josef. Josef var seldur av sin brøren. Og her hever du til 12 attenar, som Israel spretter fra. Her Josef en av tøymene. Han ble så seldur til Egyptalands. Tar helt til å rotan av venene. Men God gjør han så til haksta mann, eller nast møte farao. Her farao mynd om god feir, og Josef mynd om god son. Ta rangen her, ta moneren her. Og tar kommer så ned til Egyptalands å kjøpe brei, og så avdukker Josef for han her, og han holdt 5 år og kysset år og tar gråta. Og han fyrirgjev dem. Og så sier Josef, God til vi gjørst det her, og han måtte det til gaua. Han gjørst det for okkara gaua, for å frelsa mangluiv, og til det som han kommer å gjøre, øysene vi Israel. Sars du, Rom 11:5. En ta så og hese nuverande tøy øysene, ta Paulus skriver, det ta en løvd etter nøye utvelgene. God gømt seg en løvd. Og han samme ber til vi ta Elia sier, ta og driv alle profetatøyner. Ta sier God vi han, jeg har gømt meg 6.000 saler som ikke har bøkt knæ for mynden av Baale. God gømt seg alltid en løvd. God gømte seg en løvd av Israel. Evangeliet før, alle hørte, de som tog imot det, de var løvden. Og de som blind av oss, de som hørte så hjertet, de blind av oss, og de ble så dømt, og så rikker ut til enden av hjørnet. Og her er det så vært inntil nå, men nå fører God det etter. Og det er oppfylling av profetien. Og i Gamla testamentet. Som vi godt kan lese for der, at han har. Vers 6. Hva ta? Israel hever ikke nått til som han søker etter, men utvelgingen hever nått til, og resten var blindeir. Utvelgingen. Israel søkte etter rettvise, men tar nått det ikke, til det søkte etter lovene.
Men nøye utvelgingen, det vil si at de som hørte evangeliet og tro, de nådde det. De nådde rettvisene, men resten var blindar. Det vil si at ikke alle var blindar. Så fer til vers 11, i Rom 11. Jeg sier til han, her var tar snava at tar skulle falla. Her mener vi har tar snava for å falla sånn vi at tar skulle bare være lidjande. Det er det som ligger ujast nært. Og fotlo jo, men at tar skulle falla, det vil si totalt falla. Ha? Så stender god søyde fire. Men heldur, og jøgnen tar fall, frelsa kommet til høytningarna. Så god hever en planvis ned, at tar snava og fotlo her til sørst. Og så gikk 40 år, og så ble det dømter. Romerne kom og brente tempelet og Jerusalem, og tar bardest her inn til sørsta mann av Masada, men så resten måtte flutja. Og så hevde han flutjande heimlesa jødan og i nøyjan alder. Men tar jo elskeier for fedrarna sætjer, sier Guds ord. Og Guds ord sier til at vi som planta inn, vi som vittle vi grøynar og planta inn i det raktige vintreie, vi skal ikke rausakkene med å ta med grøynene som til naturlige grøynene. Vi skal ikke være hastavere og rausakkene. Og jøgnen tar av fall frelsa kommet til høytningarna. Så jøgnen tar herda og seg, tog kom frelsan til høytningarna, og hadde sast og gjerningen av apostlene 18. Lett dere lese til. Achan vers 6. Og ta etter sette seg møte og Guds spott av hon. Risti han som kladna og sier vittor, blau tykkara veri og pja tykkara egnu høttun, røynur, hian fra ferie til høytningarna. Men søytene ta han så var førder til dem som han var kommet til Rom, ta råpa han etter, eller ta fekk han alla jødane her heim til søyn, og han prætika i fyrt heim, han hjärsta fyrt dem. Men herfra gjerst han høytninga tro på her. Her det akkurat som at her hendene av jøden her, god gjerda, god blinda der. Og Korintbrøvene tås også om til at det skulig over egen av jøden, og det det. Men det ikke noe grunn for okken at heta der og si at det er god, jeg vil vreka der om æver, god vil ikke vreka der om æver. God for å frelsa dør. Det som vi etter. At han har det større krutje som Zakaria 1 tåsar om. Atlar tjauer skulle komme ned mot Jerusalem i krutje. Og tvær triinger av falskene skulle dodja. Og en triinger skal flutja til Fjalladalen. Man heldt det være Petradalen. Og her skulle det krekva seg for Antikristi. Men ta skal Kristus komme ned av Olivenfjallet, hans føtter skulle standa ta av Olivenfjallet. Akkurat som han stod opp fra Olivenfjallet, i gjerningen av apostlene 8. Tvær øngler stod her, stod tjadamen her. Hva standa det der og stær opp etter til? Hesten samme Jesus som er tidsen opp fra det til himens, skal av samme hatt komme atter. Og ta han kommer han ned av Olivenfjallet. Og han skal ta genga oman fjallet og inn i tempelet, og jøgnen estara lie som skal være låka. Les Ezekiel 44. Araberne har låka det siden 618, 608. Har det lukka det. Men det postet skal åpnast atter. Arne Jesus kommer atter enda litt. Og han skal genge jøgnen her og inn i tempelet. Prinsen skal genge inn i tempelet her. Prinsen til han som skal råa i Jerusalem i tusenarrøyken. Halleluja. Ja.
Vi får av her i Rom 11. Rom 11. Frelsa kom til høytningarna, ja. For at edja tar til åsbrellnes, det vil si edja tar til øvensjuk, for at jødene er øvensjukar. Så sier han, men om tarra fall være rujidømmene til høytningarna, om jødene fall gjørdes rujidømme i okkara, det vil si andlet rujidømme, til at vi finner ta godt rujid, ja. Og tar minkan, det vil si tar ble minka i rom, tar ble gjørde luttler, rujidømme til høytningarna, ta hver mykje meira tar fytle. Så god fer atur at arbeid ved jødene, og ta i tarra fytle kommer inn, ta i ta fotla tali av jødene kommer inn, som vers 26 lærer, alt Israel skal være frelst, ta i ta henter, så skal det være enn større rujidøm for høytningarna. Jeg endur det ikke. Jødene var blindair, og det gjørdes okkara rujidømme. Ta i nu jødene alle være frelster, hvor mykje større rujidømme skal det være for jødene og for okkom. Det er det som dette verset lærer. Hvor mykje meira tar fytle. Tar fytle, their fullness, så det alle kommer inn, skal gerast öllum heimunum overstørst rujidømme. Og i tusener av rujidømme være paradis tilstandra hjørne. Her og i allar tjauer skulle øyne from året nian til Jerusalem at inn i tempelet at tilbya Jesus som kommer å si til her i tusener av rujidømme. Og om noen tjauer ikke gjør det, om noen konger ikke gjør det, så vil han ikke regne til landene. Vers 15 sier også, «Tog kastingen borstur av tøymon være endursjøvning heimsins, kastingen borstur av tøymon, god kastet der borstur, da. Det vil si ikke ever, men han kortar, lukka som trustar fra seg, da. Kastingen borstur av tøymon være endursjøvning heimsins, hvert skal ta mottakingen av tøymon være? Anna enn lov fra deg, så er det tid som sier at det er god å vreke Israel, og han er ivergivet der. Til lesa bare heltene. Og til kun dama vel å lese, her som Jesus sier ved jødene, at Guds rydde skal være tidlig fra tikkun, og giv jo en kjøv som ber tess frukter, ja. Kyrkjan hever det av Guds rydde, og Guds dård, og Guds nærvær, av sånne, jødene hever det ikke. Men tar komme heva det. Og ta i tar komme heva det. Ta komme tar at heva største høyre og tygn og dård av gjør. God som litt tar opp. Og høytninga tjauer skulle tjena tøymen, skulle komme her og røkta tar av vinkarer, arbeiderfyrdommen, og alt dette forskjellige. Ikke til at de fleste jøder er møyra i overhøy som bare Guds baden enn de fleste høytninger, men tar heva lyfter som bare er til jødene som avkom til som sa Abrahams, Isaks og Jakobs, som er særlige til tøys, som ikke er til okkara. Tøy at kastingen borstur av tøymen veri endursøvning heimsins, hvert skal ta mottakingen av tøymen vera anna enn lov fra tøymen deio? Hatt det som kommer å hente at han har trångtene, ta jødene alle kommer inn, og ta vi kommer nyer i dård, og Kristus kommer råa i Jerusalem, vi vil ha sett over bøyen som kongere gjør, er råa, og i tusener av rysene. Ta vi som lov fra tøymen deio for alle gjørene. Vi færa nyer til vers 16. Og sommar av grøynen være seg brottnar av, og to som erst et vilt oliventre, vart grauer setter inn, legg merke til, torra midlun. Høytninganer, som først ble grauer setter inn, plantar inn, høyt fra byrjan, ja. Nå tås av vi ta i kristendommen byrja i, ta en vaks fram,
så blev det plantet inn i nekka som var røkta her. Nekka som var givet jøtunen. Guds år var alt givet jøtunen. Guds oraklar givne jøtunen stendur i Romerbrevet 3, ja? Paulus kom her som jøte. Han var apostel til høytningarna, men han var jøte. Og alle tar i Jerusalem var jøtar. Tar med damen vel å si at ja, men Lukas, var han ikke gritje? Nei, jeg tror han har vært halvor jøte. Tog at Guds oraklar givne jøtunen. Og her tror vi ikke god gjør noe undantek. Sommar av grønnen vil så brottnar av, og tu som erst et vilt oliventre, vars grauer setter inn torra mittlun, og vithøymon lotekur og raut og fite oliventressens. Vi loteka vithøymon og raut og fite. Til ein raut. Og fite så til andlige løyve. Ta i det satt. Sarst du? Og som han sier her i Romerbrevet 2, 28, som vi løser og Janne, hvor en sannor jøte, så det en som omskåren og hjertan. Ta Jesus sa, Nathanael, og han bare sier via noen ting, jeg sa det her som du satst under figgetrænen, og han bøyna av en trur, og han tog konger Israels. Men Jesus sier også han, så en veruligan israelitt som ikke sviker ui. Og han bare tog seg en liten løt, så gjottar han for han Han kom til Tryggva og bøyna veien. Tog at han var en verligur jøte. Omskåren i hjertanen. Tryggvante. Bleitur. Som tar han sa Guds Messias, så tror jeg nå han. Hatt løvden. Hatt nøye i utveljingen. Skildu. Resten var så blindeier. Og det i Thessalonikeren stendur at Guds røy kommet ivetar til det ytsta, til å sitte fotla måte. Og Guds røy kom så ivetar, og tar heva så arva det som der bau tar søtt Jesus blau hans har kommet iver okkon og iver bøtt nokkara. Og Paulus sier det samme her i Rom 18 tar det herda av seg. Blau tykker av iver tikkon. Røyner fra Jesus søk, til han i båda noen. Men nå herda av seg og spotta av seg stå. Men sær stå til ønsken jøte frelstor og årsak av jøtadømmen og årsak av halda sabbat og ikke etter grus og alt hertfattle. Ikke øyne til øyneste øyne. Jeg skammer ikke ved glede bådskap Krist, til han Guds kraft og frelse for kvant han som tror, for jøta først, og også for grikka. Til å si at vi til frelse den samme. Men jøtene hever noen særlige lyfter som der enn øya inne til gode, som god kommer at du god ikke en liknare, han kan ikke likva. Og han kan ikke annet enn halvt år, og til lyften han vil give som Israel og jøtene ikke har opplevd enn, også om det større tempelet. Ezekiels tempelet. Det kommer å være bygd. Kom lykka til Jeremia 31. Jeremia 31 fra 35. Hør nu vel. Og øydene førska King James og åpnane og fylg vi. Sva sier Herren, som gjever saulene til et ljøs om dagen, og regloskipaner månans og stjatnana til et ljøs om nottena. Som skiler skjekven ta i alder hans uila, Harry Herlian hans navn, om ter regloskipaner, vujtje framme for merifra, sier Herren, så skal Israels sa. Vi ikke Israels sa. Til jøtene, til hebreerne, som Paulus sier, øyne jo en israelitte. Av Benjamins att og alt det, ja?
Av Abraham sa I, sier Paulus i Rom 11:8, av Benjamin sagt, av Abraham sa I oss, ja? Så skal Israel sa oss halde opp pæt fra at være en tjau framme for mer og mer. God sier, sars du stjøttene, sars du mannen og stjøttene, alt det her som god til ordna, hvordan det køyrer. Om ter regleskipene, ter lovene her, vujtja, om ter halde pæt, så skal Israel sa oss halde pæt fra at være en tjau framme for mer og mer, det vil si Israel, jødaner en tjau, akkurat som vi en tjau, daner en tjau, om der heima I sin land I litt, og tar det har vært borster ur sinne land I 19 alder, og har allikevel varvått sinne tjauar ei kjenner. Jeg har hørt om det at I søvende så onker tjauar balkar blir oppløster I krutje og annat, så det alt spjatt for vinden, og til leitar etter dem 200 år 17 til finne det ikke. Ingen av dem veit eller råkna som det som du øyne for vauro. Men jødane og jøgnen 19 alder vita og sier om seg sjálvar og råkna seg sjálvar av være jødar det så skulle være brender for det. Synagogen er være brender til å være håeier og spotteier og sputter og bokeier og alt det her. Nå tar jødar lukkavel. Det så ikke jødar? Den som avnokta til, han manglar okkur mittel øyrene. Og han manglar okkur mittel øyrene, tog at her gale hjertan. Og til to, så blir det vente om og få det rett på, og Jesu navnet. Om ter regleskipene er vujtje framme for mer ifra, sier Herren, så skal Israel sa oss halde opp pæt fra å være en tjau framme for mer om æver. Israel vil til om æver. Hevd hørst det? Så sier han det atter, han endurteker, vers 23. Så sier Herren, om himen I erva kan matast, og gjæraren grunnvattlig grundast ut I negra, og det kan det ikke. Himmelen I erva kan ikke matast. God kan mata det, men ikke menneska. Og gjæraren grunnvattlig kunne ikke grundast ut I negra, så vil jeg øyne kaste av alt Israel sa for alt som tør ha vært gjørst, sier Herren. Legg meg til, han sier alt Israel sa. Sars du, ta Jesus kom, så vær frumgrauren, vær gaur, og frumgrauren vær egentlig øyne frumkirkjan, som vi ble planta inn I. Men frumkirkjan vær ikke nekka leisrive. Ta spretter opp ur kvarjon. Ja, hvert vær frumkirkjan? Frelster jøtar. Jesus sier, Victor, prett ikke bæra for tom vilst du grønnen av Israel, og for bygden av Israel. Så her prater jeg av fyrst. Tøy vi planta inn ui, hetta vintreie, og vi njóta av fite og raut. Det ein raut. Det altså god å planta nekka her, vi Abrahame, og tøy stendet oss til lømmes I Romerbrevet 4, at vi som hava trygg av Abrahams, det var det. Han tåser om at Abraham ferien at øtlen tørra som tryggva. Det vil si, sjåvan det først og fremst tja jødun, men òsni ut jødana. Tøy kunne vi kallast i andlig antutning jødar. Og han mån vi av omskår I hjärsta og gingen inn gingen inn I nudja sottmalan og Jesu blau til endamalet vi öllun. Alt anna var bare en skudje av tu som koma skulde. Alt I gamla testamentet var bare en skudje av
till kommand, men det som nu det att han väljer substansen. Det var bara skudgen. Hvis nekka stendur her, så detta bara skudgen, ja? Men det som stendur, det det som alt dreier seg om. Og det Kristus som alt dreier seg om. Då må jødene komme inn i Kristus, og det det som sier der, at det færador koma. Då skulle vi elska jødene og bya for dem og velsigna dem. Ja, bya for dem, og bya om fri Jerusalems, og bya om at skølden må tidsen fra egen av jødene, og så videre, så videre, så videre. Hygg. Vi får atter til Rom 11. At det ikke er flakra så nek om så nek ting. Jeg halte det at jeg må gjøre flere innslu om det her. Og det kan det lukka som i petten. Husk i øyne at tås om et evne av husmøtene som nu frutjakvalde. For at verilig få til fram. Ikke Rom 11 sier natur. Og grøynene, og sommar av grøynene vil seg brottnare av. Sommar vil brottnare av. Og to som stått vilt og liventræ til ikke høytninger, vart grauer setter inn torra middelun. Og vi tar med loteker ui raut, det ein raut, og fite til løyve og liventræsins. Tar rausa til ikke ui møte grøynen. To som finnes nøye fra god at komme nøye til og der. Ikke hevda til og halda til å være bedre enn grøyner. Og folk kommer til å bare kjoppe og seg livet. Fromkirken var jødisk. Og god til alltid ått. Ankra jøder som messianske jøder. Og det finnes kristne møgnjøder i Israel i det. Vi frelst altså kristne og jøder. Og øynene skal alt Israel være frelst. Så hvordan kan du være stolter? Og alt Bibelen som man skriver av jøden. Rom 3 fra vers 8. Kvann 4 mån hever ta jøden, eller hvert gagen av omkjøring. Så sier han, negv av øyne kvann hot. Helst av tøy at tøym var Guds oraklar littner til. Ta min omskår nå. Lauarhaldande jøden var Guds oraklar littner til. God løyta man opp i hendur sutt år. Ta hadde det i varvarslo. Masorittane skriva av Guds år fullkomme og jøkken alder. Tøym var Guds oraklar littner til, og en orakul et Guds år. Atur til Rom 11. Så sier han her i vers 18, ta rausa til ikke i møte grøynene. To som en vittle vi grøyn, ikke rausa til i møte grøynene, ta med naturlig grøynene, som alltid har vært i til rakte av trenen, og som det torra av røtten. Det torra av røtten. Det torra arvor. Men tar som ikke tro og herda og spotta, og tar mistet det så. Men han kom til sånne egn og stender i Johannes 11. Nå, Johannes 8, 12, man ja. Johannes 8, han kom til sånne egn, og hans egn tog ikke med til henne. Men så hadde sommer tog med til henne, men det vil si at flertallet tog ikke med til henne. Det er sånn krossfest, ja. Men så mange som tog med til henne, ta med gav han mått til å være sine gods. Ta med som trygg var navn hans her. Og det skammest ikke glede på skap Krist, det han Guds kraft til frelse for kvant han som tror.
Fyri jødan fyrst. Hvor fyrst? Tog at det skulle fyrst prætikast tøymon. Jesus kom til sånne egnu fyrst. Og frumgrauren og frumkyrkjan var i Jerusalem der damade loi. Og herfra som det byrja i her kjem det komme attur. Og ta i alla tjaunar færa nian mot Jerusalem i krutsk, at det est til tjaunar 193 tjaunar færa nian her. Ta kjem Jesus stuja nir av Olivenfjallet, og han kjem at tøyna antikristi og allan hans herre vi bjarsløgan når som kom, og blåu skal flauta, det skal være sånne blåu skal flauta, at det skal være bøylatlige talar tryggvige, kom opp til bøkselene av hesten. Det vil si millioner av hermån kommer dodge her. Og han kommer affære ut, og han sier at blåu kommer å komme på, og på hans kappa. Og han skal trakka vrøye vojne. Han skal trea vojnpersona av vrøye gods. Skjønnøyt? Da han kommer, så kommer han som konkur, og alle tjaunar tar komme at akta. Han kommer at knulva der og bodja der, og setta der på plås. Alt kommer akta han. Øysten til. Og ta kommer du ikke spotta Israel. Ja, israelska flagget standande her oppe. Og det er en avsam blåan lit. Det er den samme blåa literen som jeg bruker ta i bruker nekran lit til førske King James. Det er den israelske blåa literen. Og henda baugen sier av fremste sujo, valsigna vil Israel. Og sujo i. Innløyende sujo i. Så jeg har skille på det her. Og vi er ikke sifter eller flutter av noen lærdomsvinte ut av YouTube eller nærkastande, av noen som helst. Altså. Ta rausa der ikke møte grøynen, men om du rauset her, så bærs du ikke rautena. En grøyn ber ikke rautena. En grøyn som er her oppe, og så stammer han og rauten er her. Du bærs ikke rautena, du spottar rautena. Helt det vera. Så det heter Guds ord altså, som setter tingene på plass. Og i Romarbrevn, mitt i Romarbrevn, til mest evangeliska brevn som finnes. Her du en høyland kapittel som lærer, som setter alle disse tingene på plass, hvis du er skott om å lese det og skilte. Tog undra dem avfætlig at nekar frelstor skal være blinda over hva Israel vi viker. Og kalla seg reformerstan enn ta. Det har vi luttla respekt for. Så bærs du ikke rauten, men rauten ber til. Og i Guds treie, vers 19. Du vil ta sia grøynene var brottnar av, for at jeg skulle være grauer setter inn, så har du replacement theology. Grøynene var brottnar av, for at jeg skulle være grauer setter inn. God tog og trykje fra tøymen, tar mistet det, og gav det til okkon. Så pusset du medaljen her, og heldet det være. Du blåster. Så sier han, ratt, vegna vantrygg var det brottnar av. Det som var brottnar av, det var ikke alle brottnar av, det var langt lyse. Som var brottnar av. Men da vi var planta inn, i middelen, det som ikke var brottnar av. Tog at frumkyrkjan var jødisk. Paulus som gav okken evangeliet var jøte. Han sier det sjálfur. Av Abraham saie, av Benjamins att. Tål du ikke det? Som tål ikke Paulus. Det stål jeg slett ikke på. Vegna vantrygg var det her brottnar inn, og to stendur vi trygg. Så sier han, vær ikke hastaurur.
men øttast til som spottar, det farligt. Vær ikke hastaurer, du stender vid trygg. Så sier han, til at om God ikke sparte naturlige grønene. Han sparte ikke til naturlige, til som arvavet her. Han kom til sine egne, og tar som ikke tro, han sparte tar ikke. Han var strenge vidt der. Altså han dømte der vrekkeider, ja? Som av grønene blir altså kvettere av, og blir sånn det brent der. Ta djev ans at ikke han øysene spærer ikke til. Ans etter at han så ikke øysene ikke spærer til som spottar. Du da lesa. Du skal lese etter sin sammenheng. Vær ikke hastavur, men øttast. Til at om God ikke spærden til naturlige grønene, ta djev ans at ikke han øysene spærer ikke til. Han spærde ikke tøys. Hvis du så herda ditt hjärsta og blir perverser og endavender og skyggeligur og imot til Guds års sannløyga og for å motarbeida gode, ta ansatt der at God ikke sperrer til. Hvordan da? Han kunne kvetti av. Som Johannes 15 tåsar om til papsa drumpar. Jesus tåsar om seg som vintræg og okkon som grønner, og om en grøn ikke vil verande i hånden, så fallnar hun, og dette er, og menn savner der, og det er brent der. Det er det samme som er. Du må vite være verande i Jesus, og her lærer dere at vi må ikke være hastøre mot Israel, og ikke rause dere mot rautene. Vers 22. Sutje tog Guds gøsku og strengløyka. Og at har som fotlo strengløyka, men møtvist her gøsku. Om du halde fram i hans gøsku. Her er vi skrivet vi så inn av Johannes 15. Vere verande i mer. Halde fram i hans gøsku. Halt fram. Vere verande her. Annars vere du øysene høgter av. Så er det antisemitiske dævlar avverreier. De reformerste. Og tar øysene, om tar ikke være verande afram og i vantrykk, sier du. Tar blindar nå, tar i vantrykk. Paulus ser til at god vreka men han kan ikke ha vreka dem over. Det er fullt av lyft under gamla testamentet som ikke er oppfyllt enn. Så han vet det. Tog jeg tenker Paulus til vi. Og tar øysene, om tar ikke være verande afram i vantrykk, skulle være grauer setter inn. Tar som langt skårner av. God kan grauer setter der inn atter. Og det sier han så. Tog jeg god mentor at grauer setter der inn atter. Atter mestjer atter. Det mestjer at tar over grauer setter inn fyrr. Disse jødene som genga i blindon og telja beter og halda sabbat og ikke kunne eta hatta og spotta Jesus og vreka han, tar i sjåan til utanfyrir. Men gode mentor at grauer setta tar inn atter. Og ta fer han så. Kan du ikke skjutja det? Så sier han vers 24, til at om du var skåren ur og liventrænen som vilt av natturo, og varst grauer setter i møte natturene inn i et godt og liventræ, det at vi grauer setter inn i Israel. Vi nødt av raud og fint i Israels som de åtte av finne. Men nå vi som vittlar grøynar plantar inn i et her. Om du varst skåren ur og liventrænen som vilt av natturo, og varst grauersetter og i møte natturene inn i godt og liventræ, ta hver mykje meira skulle heser, som vere ter naturlige grøynanar, vera grauersetter inn i sitt egne og liventræ. Hesa grøynanar som skårnar av, ter skulle vera øynafer grauersetter innatur inn i sitt egne og liventræ. Lærer altså Paulus apostel i Romerbraun 11. Og det ene at du skal doa til å lese, og ha Per som rikker, og du skal
kunna feisa sannløykan. Gå ikke til heldur enn at lusta etter Doug Wilson. DOG, til han en hundur, og han øyde Wilson til etnan. Her har vi hoa kallat han Vilsvin. Doug, hundren Vilsvin. Han et hundur, og han Vilsvin. Jeg ser reformerte dævlaner kunne lære utmerska om avsting. Så kommer der, og så er det viktige ting her, der er fullstendige blinder. Det samme med John MacArthur, her som fredssäkeren, spotta i Jesu blå. Her så kan han lære alt annet finastlega. Han sier at Jesu blå er bare en holdslig væska. Og har ongan tøtning. Hever han ikke lyst til at vi kjøpt ved Jesu blå? Hever han ikke lyst til Exodus 12, her som tar smurt og lamsens blå av dorastavnar, og så før deians angel får bo her som blå var avstøkt, og så stendte det i Rom 3:25 at vi er frelst vi trygg av Jesu blå. Han har god sett fram at vi er en firebøting og gjør noen trygg av blå hans herre. Jesus er en firebøting for dere synder og gjør noen til vi trygg av hans herre blå. Halleluja. Og hva avværer Hebreerbrevet tutsi avværer de som trakka blå sottmannans under føtter, blå sottmannans. Hva avværer det? I vers 28 og 29. Må jeg lese det for der? Tu sier om allar tikkun som sløyja reiven av John MacArthur, at det er avfætlige blinder og avfætlige vemmeliger. Hebreerbrevet 20 fra vers 28. Han og vanvirde mauselovna døy utan miskun under 2 vittnon, til kvossu mykje svarare refsing halda tid skal han være hilden verdur som hever trakka Guds son under fæud og hever rokna blau sottmaland som han var halkar vi fyrir et vannhøylagt ting. Bara at det er bare ganska gement altså. Det er ikke Jesu blau, det er en allgång du luter. Så. Voi John MacArthur og voi tikkun som fyllt honom og som leser hans bøker og hans skrampel. Og hever gjort håan et anda nøynar. Han som gjør til han håar anda nøynar. Han er en seraringar vandastøv. Så er mer lykka folk at annars han kan læra som er rætt og utmerska. Og han har rætt av mening om skøtjena i Rom. Ja, finnastlega. Men han er dundrande for kjærst om Jesu blå. Han spottar det. Nå, så kan jeg ikke lusta etter honom. Jeg har sagt hva han har sagt. Grauer setter inn atter, ja, vers 23. Og ta naturlige grøynene skulle være grauer setter inn i sitt egne oliventre. Så kommer han til et her, vers 25. Så jeg vil de ikke prøver at de skulle være avvidende om dette landarmal, at ikke de skulle være viser ut til egne innbildene. Er blindløyge lotvust, er hendur for Israel, inntil høytningene fytlige kom inn. Blindløyge lotvust, ikke totale blindløyge, men lotvust. Er det lotvust, ja så, kanskje være 20-30% av Israel frelst, det vet jeg ikke. Eller 20%. Kanskje den største parten var vrakkar, det vet jeg ikke. Men her var en løvd.
Og som framløyer så Israel til, og det var det vil si attergrøynene og folk til, god du først atter til Israel. Han har givet dem landet Israel atter. Det øyder altså Israel. Og til profetier om tar gamle bøyene skulle byggjast atter. Og i Esekiel 36, 11 og 24. Kana, Nazaret, Jericho, Nain, Betania, Bethlehem, og Hebron og Gaza bygd atter. Og så det bøyer som Jesus banna i. Og i Matteus 11, 21-23. Til 30 bøyer som Jesus banna i, tar ikke bygd atter. Kjaltu, sagt du, ta jødene kom at så var alt øylagt. Og tar også bygd atter det som fyrr var, men tar ikke bygd tar bøyene opp at som Jesus banna i. Og tja Sefania 3, 8-20 stender profeti om at God skulle gjeva dem atter et skurst tungumal, a pure language, til hebraist. Og jøkken atlas og öldenar så har jødane tåsa jiddisch og kanskje omkring form av arameisk, men øyla blanda vi til malen her som det var bo. Men ta jødane kom atter så var det omkring malkunner menn som luvgav atter hebraist og lærte folk i skolen at tåsa atter hebraist, og nå tåsa det hebraist i Israel. Det er en profeti som oppfyllt i okkara tøy, og så spotta dit. Av fætliga blind, av fætliga bort. Faktisk kokbort. Du kokk med til øyne stjerta der. Og svart hjersta. Jeg har 2 år sier jeg til vendom. Jesaja 6:8 sier at landet skulle føast etter øyne deg. Israel føddest 14. mai 48 etter øyne deg. Jeremia 2:44 profeterer om at han skulle kjeipa land og ære. Det begynte langt i 1840 og frem til 1920 og kjepte land her. Inntil staten som ble stående over, da. Hatt ting som vi kunne komme til 17. Men vi her i Rom 11 vatter. Det ville ikke at de prøve at de skulle være avvidende om dette landarmål. At ikke de skulle være viser til egne innbildene. Blindløyge lodvust hendur for Israel inntil høytningene fytlig kommet inn. Blindløyge lodvust, ikke totaler, men lodvust hendur for Israel inntil. Det var at han blindløyge var ikke alltid. Nu han lotvust, han var lotvust og han enn lotvust. Han ikke totaler, han lotvust. Det her var en nøye utvelling, det vil si at de som tror, de gikk inn i nøyene. Vi sunne trygg, Nathanael til dømes, at lærersvånene, kyrkjelige i Jerusalem. Og så kring deg av Stefan så kom forfylking fra Herodes og de ble spjalt om, og at den her for å pratika av det i gledebåtskapen. Ut fra Jerusalem, ja? Men så synes jeg det så at tar eldstå, apostlene sjøt enn i Jerusalem. Her vil det skite åpenbart. De vil det ha høvstø her. Men Paulus høvstø gjørdest så Antiokia. Her vil først være kallet kristner. Lærersvånene først være kallet kristner. Gjerningar-apostlene 11:26. Inntil høytningene fytlig kom inn, blindløyge lotvust hendur for Israel. Inntil høytningene fytlig kom inn, og så skal alt Israel være frelst. Og så skriver stendur ut fra Sion skal utfrieren komme, og skal vente av godlig løyga bort fra Jakob. Kom til Zakaria.
Så at det en rattur måte affære i jøgnes i tingene på. Du kan ikke bare teka nokre skrifter, en sann og jød, hva skvatt? God tror ikke på tidlig fra jøden og giv jokken. Og Guds og Israel, hva det til vit? Og hva en sann og jød drøn som omskåren i hjertan? Og bare til. Og så ignorerer Rom 11, til blåste, falslærende hundordvørst. Kalla det reformerstan alt hva du vilt. Null respekt. Anstig for der. Hva snakker du vi? Ein kvann som til, jeg vet ikke hvor det Onkur. Alle som ein. Take your pick. Zakaria. Halleluja. Sart du? Og det som nu hender at Israel krutsk i alla sina nabegvar. Om det kan dama til øy, det stender her i Zakaria 12, 6, og til ångat det hent for at det brenner alt opprundet om seg, men det hender nu, ja. Og i tog det jeg ville gjøre landstjørene av Juda som eldsgrigvo mittlum vien. En eldsgrigva, en grigva til et eldsted. Og alt annet vier, ja. Landstjørene av Juda skulle være en eldsgrigva mittlum vien. Og som eldfakkel og i bonde. En eldfakkel til brenner, men bonde så alt til torra som kan brennast. Og tar skulle äta upp allt fallet runt om. Allt fallet runt om. Og sintusen arabaren, sintusen her galsveka alla akbar oppande patjenon. Bidrar vend om. Bidrar oppføra seg ordentligt. Og tar skulle äta upp allt fallet runt om. Hvordan skulle de äta allt? Det tar jo eldren. Og hittir torre vi. Tar skulle simpelthen bare fått det opp. Til høyre handar og til vinstro. Og Jerusalem skal være bo i atur og i sin egna plosse enn ta i Jerusalem. Sint du tar som leip og vilja tøyne og i vil høver ikke sint du tar. Tar beia sjálfur det. Vi færa til vers 9. Zakaria 12:9. Og det skal hende ut i det at jeg vil søke at øya allar ter tjauer og komme imot Jerusalem. Allar ter tjauer og komme imot Jerusalem. Alt dette til patje stemmer god at Herren skal søke at øya allar ter tjauer og komme imot Jerusalem. Dette enda tøya profeti. Så har vi skrivet her ved søgene av alt til splattast utdragstegn. Det er ikke sintet av mån. Jeg vil øver ikke. Vi tar vende om. Og øttast Israels god. Og tilbya en høyla av Israels Jesus Krist. Konga og herra. Eller kunne det bare splattast og brennast opp alle samler. Vers 20. Og jeg vil hettla iver hus Davids og iver Jerusalems utbyggvar nåar og ombøninga andan. Og tar skulle lyta at hvor mer? God Jesus. Som tar av gata, tar skulle lyta at mer. Så det heter Herren, men han sier lyta at mer. Det Jesus også i Herren. Han Jehova også. Alt vi fjæren vårt opp. Lyta at mer som tar av gata, og tar skulle harma om han, øyns og øyn harmar iver hans øynasta son. Øyngetna son, og skulle være i borskne iver han, øyns og øyn som i borskne iver hans fyrsta fødda. At det Jesus. Halleluja. Så færer vi til Zakaria 13:8.
Og i tog deg skal være en kjelda åpna for Davids huset, og for Jerusalems utbyggvun for synd og for euransku. Hva er kjelda til? For synd og for euransku, en kjelda. Det er ikke en nødt kjelda, men hun skal åpnast for tøymund til at her skulle der hava se hvor Jesus er. Allar attargrønner skulle gråta. Ta i god hettler ividar Noar og ombønninga andan han som tar av gæta, som tar av gæta. Vi tar skulle geng opp for dem at det er Jesus som tar av konkur og tar av Messias. Ikke Antikrist som tar har fyllt ta i tjej og her, sagt du. Og tar skulle være i borskne til å si sorg, borskløyga, bitterness. Så vi leser oss her i vers 11, Zakaria 12, 11, og i tog det skal være mykje harman i Jerusalem, lykka som harman hadat Rimmons og i Megiddons dele. Og landet skal harma. Hver familie for seg, familie Davids hus for seg, og tar kone for seg. Familie Natans hus for seg, og tar kone for seg. Det vil si hver at skal gråta. Og harmast, det vil si kollektiv omvending. Men verlig, til god hettler i sin anda her. Her det så krøster. Og så pointet han, så leser vi om at her, og i kapittel 13 var det alt fløy bare ut. Kapittel 13 fortsetter bare. Og i tog det skal være en kjelda åpna for Davids hus og for Jerusalems utbyggvun, for synd og for euransko. Her har vi gjort en reian blåstropp av søgne av. Tog at han kjeldan er Jesu blå, til en annen kjelda. Men her skal den åpnast for jøden, og til her skal det trygg av han. Tog skal det være vaskar i Jesu blå her, og være endreføtter. Vers 6, Zakaria 13,6, og øyn skal sia vi han, ta han komen, sagt du. Hva er det så svaren i hånden tøyne? Ta skal han sværa, tei som var sartur vi, og i husen og tjamun og vinen. Det vil si, han fyrtjøvd av den her, og tar grata, det vil si at her er sottar gjer, og middel Jesus og jødanar. Og vers 9, og tar skulle kalla av navn mot, og jeg vil høyra tar. Jeg vil si, ta er folk mot, og tar skulle si, Herren er god mun. Men her er det altså i jøkken Jesus. Ta ser øyne kvar som er frelst og hever suttjandi eie og er lærdur av Guds anda, og skile Guds år ratt. Hever fæt og rattare doktrino, ikke reformerstare skrepo. Tja, Dodgenon Wilswin og John MacArthur og company. Så må vi fære og lese Zakaria 14, bare for å få takka sammen så for det gjevast. Så i herrens dævor kjemur, og til en herrfonger skal være skifter i myen til her. Til jeg vil savna atter her, atlar tjauer mot Jerusalem, her har vi skrevet sånn av ST, til Bardea, og stavren skal være tidgen, og husen i herjeie, og kvinnerna er neitiknar, og helten av stegen skal fære ut i fengaskap, og hitt etterverande av falskene skal øyvera skåri av fra stegen. Helten av Jerusalem skal ta for fengaskap, være tidgen. Helten skal altså være etter. Så stendet det i vers 3, ta skal Herren færa fram og berjast i møte tom tjaunen, som tar han bardist av bardia den. Herren skal komme og han skal bjerga den. Og hans føtter skulle standa ut i deg av Olivenfjallen. Her han får opp, her skal han komme ned etter. Hans føtter skulle plantast her, han skal komme ned av Olivenfjallet. Sjåver Herren, Jesus. Som er framfor, så er det hette skilja avfrelste godfrøyngar ikke. Hette skiljer armgar arger og alt henne pakke ikke. Som er framfor Jerusalem, estanfor, omgangsbekk for lorsen.
Og Olivenfjallet skal klovna i mye-tess mot i estre og mot i vestre. Og her skal være sera mykje dalur. Og helten av fjallene skal flyte mot norre, og helten av tog mot sore. Og de skulle flytja til fjalladalen, som vi snakka om avur, Petradalen, til fjalladalen skal røkka til Asal. Ja, de skulle flytja, lukast som de flyttu fra fri framman Gjerskjoltanen av døven Ossia kongs av Juda, og Herren min God skal koma, og atler hinner høylav og vitt her. Herren min God skal koma, og atler hinner høylav, all the saints. At det sverar til oppenberingen av 1914, ta i Jesus kjemur, og røyande av kviten heste. Og at det sverar til 17. Thessaloniker brev 2, ta han kjemur atter og skal tøyne antikrist i bjersløkene av sinne komo. Heter han sier koma. Og heter herrens dævor til å si trångten. Dauma dævor her til sørsta. Altså, åren tusenare rydje. At det tar i point åren tusenare rydje byrjar. Halleluja. Vers 9. Og Herren skal være kongur over allar i hjørene, og i tog deg skal være øynherre, og navn hans ått, til han skal være å gjør. Vi skulle tilby han, og vi skulle sutja han. Vers 16. Og det skal være å at hvert han som etter av ætlom tam tjaunen, og kommer imot Jerusalem, hvert han som etter. Han som ikke var så bresen og hastavur som til å fære ned og krutje mot Jerusalem. Og da vil jeg også krutjast ta imot Jesus, det stender ærestand. Det skulle omringa, ja, til så 18.000 rydje. Det skulle omringa stegen rundt omkring for å bergast mot Herren. Skal en ta færa nian fra året til års at tilbya kongen, herre herligana, og at halda tabernaklahatøyna. Og det skal bare at kvøre som ikke vil komme nian av ødlom familjengjærarinnar til Jerusalem, at tilbya kongen, herre herligana, enn ta ivitar skal han ikke regn være. Så tar som ikke vil bodjas for Jesus Kristus, tar man bare dodja og torskje. Så tar de til, og tar som ikke færa nian mot Jerusalem, er bergast med Herren og mot Israel, tar vi så sparter, men tar som færa, tar det splatta er. Og alle arabere tjaunar som nu bergast mot Israel, tar det bare som torrevier, og Israel og landstjørene av Jerusalem og av Juda, tar som eldre, tar kommer bare, hva skal vi fått alt det av? Og så tenker jeg det sin, jeg tar ikke i høvskilt til dem. Tar av sjálfskilten ut. Og da prestas det i Iran og alt som hjelper dem, bare i Gaza og Syria og alle stedene. At det altså God sier til at Israel som brenner der, ja, så kommer det å brenne der. Og Israel i tusenarrujten skal være 36 ferer større enn Israel er det. Sekulære staten Israel. Og Israel er bare en sekulære stater. God over rekador. Til realtid vita lytte. Er fætlig til blinder. Tikken kan man ikke gjøre så sånn andelig altså. Jeg tar nekker for tikken. Jeg har ikke spilt surhøtj. Ikke talingrom. God og lært meg bedre enn så. Så, at det har vært her for Jesus før. Jeg får ta som etter atter. Det må jeg altså. Og Jesu navnet. Men til mine brøver så sier Guds fri og Guds signing og Guds egna salve at hun i eier gave. Fær nå lese på. Fær nå og les Ram 11 og 12 der du erst. Amen.